Velkommen hit, Oliver Gatti. Takk, takk. Det fantastisk å ha deg her. Alle nordmenn kjenner jo ditt navn, men de har ikke sett deg prate mye. Nei, fint å være her. Det vi vet om deg, at du kjente Michael Jackson svært godt i nærmere 20 år. Og det som sies at du møtte ham i Tunis, og at din mor jobbet på en EV-lab. Og så sies det at du da selv ble en av hans nærmeste kamerater, og det siste bekrefter du. Siste bekrefter, ja. Hva lærte du av ham? Utrolig masse. Som menneske, først og fremst. For han var et helt utrolig menneske. Man ser han som artist, men så var det også han som person og menneske som var, jeg vil si, enda mer utrolig enn artisten. Og det veldig spesielt. Du, lærte du noe? Du jo selv danser og artist, og lærte du noen moves av? Ja, det gjorde jo det. Vi danset jo mye sammen. Men ikke bare det, var sånn, også mye prat om dans. Vi kunne sitte i timesvis og bare se på dans. Han liksom viste meg artister som jeg aldri kanskje ville visst om, fra Frankie Lyman, som en av mine store idoler, Fred Astaire, ja, James Brown, selvfølgelig alle de der. Men vi kunne sitte og prate om dans, da. Og det han ofte kunne, liksom, det gikk ut på var liksom, føl dansen. Når du danser, ikke tenk så mye, men la liksom, musikken styre deg. Og det sånn jeg startet å danse. Jeg har egentlig aldri telt. Så når jeg danser nå med andre, så det sånn, det en utfordring for meg. For jeg har, hvis jeg skal koreografere med andre, for da har jeg har ikke telt før. Ikke sant? For man teller 1, 2, 3 og 4. Men når du danser med han, så det liksom bam, bam, tak, tak, ikke sant? Og en av tingene var liksom å putte soulen din, put your soul into it. Du må liksom føle det, liksom en move. Det var en sånn typisk James Brown move da, som Michael tok videre. Og det en sånn greie hvor han står, som jeg liker godt, footwork. Ikke sant? Og da var det en sånn greie som sånn her. Du bare går sånn med beina, ikke sant? Og det kan du gjøre, det ikke noe stress. Men hvis... Jo, det stress. For alle andre enn deg. Ja, men det ikke det som greia. Det som poenget put your... Han sa, ok, that's good, but put your hip into it. You gotta feel it. Ikke sant? Så hvis jeg gjør det da, det her liksom bare beinet. Men hvis jeg liksom put my hips into it, det det blir en litt annen og så kunne dere stå og holde på og ja. Det ser jo ut fra ukjente scenen, det utrolig scenen. Kan du dette her? Ok, det greit. Du kan ikke det. Nei. Men jeg har sett disse siste opptakene av Michael Jackson før han døde nå. Veldig mye den siste tiden. Det ja... Det det du sier. Han så precis, Michael Jackson. Men det så att det blir bra skidåkare. Ja, du mener at... Jeg har aldri stått på ski før, men... Ja, så du får prøve. Tror du Michael Jackson kunne blitt en bra skidåker? Ja, det tror jag säkert. Nej, men det ju... Skidåkare mycket känsla, så att... Ja, og han var veldig veltrent, var han ikke det? Det var han. Han trente mye. Ja. Ikke bare dans, men sit-ups og hele greia der. Ikke for å være svær, men for å bare være fit og i form. Hvorfor tror du at dere to ble så nære? Vi har alltid hatt en helt spesiell kjemi. Vi var veldig like som mennesker. Men en ting som jeg kan si jeg stolt av, at jeg introduserte han til hiphop. Ja. Ok. Så han var ikke... Han likte ikke hiphop. Jo, han likte hiphop, men jeg tror ikke han hadde liksom hatt mulighet til å virkelig høre det. Og så han digga jo musikken, har jo liksom flere hiphop-sanger som var hans favoritter, men mye av det virket kanskje litt negativt, for det var ofte snakk om på den tiden da, var det liksom veldig mye vold og litt sånn gangsterrap. Men når vi satt ned og liksom så på, viste han en sånn dokumentar om Tupac sitt liv en gang, og da fikk han litt... Når han først så det da, ok, it's too much violence, too much of this, men når han virkelig så en dokumentar og satte seg ned, da fikk han et helt annet syn på det. Men du sier du setter han større som menneske enn som artist. Ja. Han levde i et ekstremt søkelys i store deler av sitt liv, egentlig nesten hele sitt liv. Og det ble jo på en måte verre og verre.
og sterkere dette fokuset omkring alt ved Michael Jackson. Hvordan opplevdes det fra innsiden for dere? Når du står inni det, så er det en annen greie. Du har et helt privat, et vanlig forhold med noen. Men så er det så mye søkelys på deg, så mye oppmerksomhet rundt det. Så det man har igjen da, det er sånn, det er ikke så mye. Og da, det er liksom en ting som er mitt livsmotto. Det er å heve seg over ting. Og det er sånn, det føler jeg at det har gjort meg sterk i dag. Det er liksom, en ting som Michael lærte meg, det var å rise above, samme hva det er, så rise above mentally. Og det er et ting som jeg lever etter i dag. Da. Hvordan har det vært for deg? At det har jo begynt å gå rykter om deg også. Hvordan det har vært for meg, hva tenker du? Hvordan har du opplevd det? At det har gått, det er jo ikke bare, du har ikke bare skulle forholde deg til alle rykter om Michael Jackson, men for eksempel at Michael Jacksons far går ut og sier at, i hvert fall nesten antyder, og mange sier at du er Michael Jacksons sønn. Spekulasjoner og ting som media kommer med, det er ting som jeg ikke kommenterer og heller ikke kommer til å gjøre, for at det er en ting jeg har lært fra før av også, samme hva jeg sier. Hvis jeg sier A til en ting, så gjør media om det til B. De gjør det om til noe annet uansett. Og alt som har blitt skrevet er sånne ting som jeg ikke har hatt kontroll over. Jeg vil ikke ha det heller, så derfor får de fortsette å skrive og komme med hva de vil, men de får ikke noe fra meg. Jo, men når man ser deg danse, og jeg har sett deg på, du skal danse for å sette på, jeg har sett deg på prøvene, jeg må innrømme, jeg må spørre, er du Michael Jacksons sønn? Ja, du lik. Det sa jeg egentlig akkurat nå. Jeg svarer ikke på spekulasjoner og sånne ting der. Men hadde du Det ikke... har du fått fra media. Ja, men... Jeg har det ikke fra media, jeg har det fra faren til Michael Jackson. Nei, du fikk det først fra media. Jeg har sett faren til Michael Jackson si det. Hva slags relasjon har du til ham? Jeg har et kult forhold med det. Men du skjønner at man blir nysgjerrig en Jeg skjønner gutt fra godt. Holmlia som ender Jeg opp i skjønner godt, Neverland. og det sier jeg også, jeg skjønner godt at folk er nysgjerrige, og det hadde sikkert jeg vært selv, men samtidig så må folk skjønne at når man har så lite privatliv, det er noe har man lyst til å ha for seg selv. Følte du at Michael Jackson stolte på deg? Lite han det på deg? Det kan jeg si med stolthet. Kunne han stole på mange? Nei. Det kunne han ikke, det var mindre og mindre. Omer, hva tenkte du da du fikk høre at Michael Jackson var død? Det er egentlig en ting som er litt sårt for meg, som jeg dealer med i dag, og derfor også ikke snakke til noen som helst, og jeg ønsker heller ikke å snakke om det. For det er for sårt. Når hadde du sist kontakt med ham? Noen dager før det skjedde. Noen dager før han døde? Ja. Traff du ham, eller var det... Nei, det ønsker jeg heller ikke å gå inn på. Det var en minnestund etter at han døde, hvor du satt på første rad sammen med hans barn. Hvordan opplevde du den minnestunden? Det var, hva skal jeg si, unreal. Det er som en film, liksom, selv om det var virkelighet, men så var det helt surreal. Helt uvirkelig? Ja. Du har blitt behandlet som en av familien Jackson. Du har et godt forhold til hans barn, forstår jeg, fremdeles. Ja, Og vi også, er veldig knyttet til hverandre. hvordan er det med hans barn? Er det bra med hans barn? Ja, de har det fint. En annen du har et veldig godt forhold til, er hans brors datter, altså Randy Jacksons datter. Genevieve. Og hun er altså, Michael Jackson var da hennes onkel. Ja. Du har henne med her i dag. For dere skal... Fordi at vi har en sang sammen. Dere skal gjøre en sang sammen. Jeg tenkte vi kunne få henne inn her litt først. She's a part of the royal family of pop. Please welcome Genevieve Jackson. Welcome to Stockholm. Thank you. Do you regard Omer as a part of the family?
I call him my cousin because we are so close. So, yeah, he is family. The ones that are close to me, I consider family. Today you work together. Yes. What is that like? It's great. I love it. He is great to work with, and he's very talented. So, Are you as influenced by Michael as he is? yes, I am actually. Yes. Did you know him well as a person as well, and not only as a musician? Were you close to him? Yes. Well, he's my uncle. So. Yes. Have you felt some kind of pressure that you have to be, you have to succeed in a certain way, being a part of that family? Yes, there are some yes, there are some expectations from the outside because I am from such a talented family. They will always compare me to them, and so I don't have a choice but to give them all I have. You only get one shot, I believe. Before you go, the stage is very soon yours. But before you go, tell me what kind of uncle was Michael Jackson? Well, to me, he was like a normal uncle. I have a great relationship with all of my uncles, so like how anyone would have a relationship with their uncles. That was my relationship with him. That's all I know. But still, a normal uncle. Yes. I mean, he got Neverland. But that's all I knew. Growing up, I went to Neverland. That's all I knew. I grew up in that family. You are going to perform now for us. Well, it's my first single. It's called All Around the World, and it's going to be released today. And I did this song over here in Oslo with a Norwegian producer, and we had a great hook on it, but I felt that it needed a female vocalist. And the first person that popped into my mind was like Genevieve would be perfect for this track. The stage is yours. Quick is waiting. Thank you. Thank you.